Så här, nå lagar jag ett omfar här. De här kalvene som jag lagar nå, de ska ju rotne. Hvis teina de mister og legger ut det. Derfor han har bestilt den her, så det her er bomullstrå som råtner i løpet av et halvt års tid. Den her har jeg laget i 1947 eller 1948. Jeg har jo merket bare på de siste 10 årene, de er jo døde ut alle sammen av de som kunne, så dreier med den her som hobby. Og de som lager ruser og sånn, de er jo døde alle sammen. Så det er jo ikke folk igjen som kan spleise en nøyespleis snart igjen. Det er jo helt utrolig, altså.